Du, Oluf, nå har du altså nærmest lagt ned dette småbruket ditt, og ja. Det var jo trist å høre, men ja, så puster du med litt maling da, som du fortalte. Men hvordan får du ellers dagene til å gå? Det må da bli kjedelig. Ingen problem det. Ikke det? Når man bare har talentet nok, Karlsen, så er det vel ikke farlig. Jo, jo. Ja, du vet, jeg for min del har jo alltid vært utstyrt med overnaturlige evner. Ja, det skal gudene vite. Ja, og dem gjør jeg meg penger på nå. Gjør du det? Ja. Hvordan da? Du er nok ikke så særlig belest, Karlsen, men har du hørt om det som kalles for astrologi? Astrologi har jeg ikke hørt, men astrologi har jeg hørt, ja. Ja, var det ikke det jeg sa? Nei, du sa, ja, ja, all right. Ja. Altså stjernetydning. Ja. Du vil ikke si at du også har begynt å slå deg på det? Jeg har det. Nei, nei, men ord... Jeg blir en ekspert på det området, Karlsen. Nei, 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 nei. Så hvis du nå kan være flua på veggen, ja. Så skal du få se når jeg tar imot en kunde som har bestilt tid mot meg. En kunde ved navn Skoglund. Ja, det skal bli spennende å se. Ja. Vær så god, neste. God dag, Skoglund. God dag, Oluf. Ja. Jeg kommer selvfølgelig hit for å få stilt horoskopet mitt. Ja. Jeg har jo hørt visse rykter om at du begynte i faget du også. Stemmer det. Jeg har startet et stort horoskopfirma. Har du det? Jeg har kalt det for Lys, Framtid og Sønn AS. Sønn betyr at han Lars også er med. Han tar seg av storkundene våre. Jaha. Han reiser rundt i Nord-Norge og stiller horoskop til banksjefer og til fiskeoppdrettere. Jaha. For du vet, de har nå alltid drevet på den måten. Ja. Gløtta i stjernen og satsa vi. Ja, ja. Og de betaler han Lars grovt for å spå et lite lysglimt. Jaha, de gjør det. Ja. Ja, men enn du selv da? Jeg tar meg av det mer private horoskopmarked. Ja, jeg ser jo du står med en glasskula, eller en glasskavel her. Nei, det er krystallkula. Det der? Ja. Bruker du den? Ja. Ja, men det er jo vanlig at man bruker stjerne, Olu, for å stille horoskop. Gjør ikke du det? Ja, for så vidt. Tre stjerner. Skal si det en ting, Skoglund. Når jeg tar meg i tre stjerner, så ser jeg det mest i den glasskula her. Ja, vel. Men jeg har hørt at det å få stilt horoskop er veldig dyrt. Så før vi går i gang, så vil jeg vite hva du tar i betaling. Nei, Belly. Det? Belly, jeg tar 100 kroner for å spå i lys fremtid. Ja. Og 50 for i mørk. Jaha. Ja. Det er jo overkommelig, det. Ja, visst er det det. Hva du tror du at jeg må ut med? Jeg tror nærmest jeg blir skyldig deg, Pella. Jeg får i hvert fall ta sjansen, så da går vi i gang. Skal jeg starte med det? Ja. Jaha, du bestiller et horoskop hos meg. Ja, gjør det, ja. Jaha. Da må jeg spørre deg først. Vil du først jeg skal ta de litt triste tingene? Eller skal jeg gå rett ut på katastrofen? Nei, jeg hadde jo i grunn stålsatt meg før jeg kom hit, så jeg tar det som kommer. Jaha, da tar vi katastrofen først. Jaha. Ja, og apropos det så ser jeg at du skal fortsette med de programmene dine på fjernsynet. Ser du det, kula? Ja, og jeg skulle ønske at det var bare her jeg fikk se det. Men du har noen som er interessert i de programmene dine. Jaha. Jeg ser en flokk eldre herre her som sitter og stirrer på skjermen. Ja, det var jo hyggelig. Ser du hvem det er? Ja, det er Kringkastingsrådet. Nei, Ole... Som vanlig! Nei. Men la oss nå gå over på det mer personlige planen. Du vil det, ja. Ja. Jaha. Ja, du trenger ikke å si hva slags stjernetegn du er født i. Ikke det? Men jeg ser det her. Du er under tyren. Eller under oksen, som vi sier her på gården. Ja, men la nå gå med det. Skal vi se. Jeg ser her at du må være litt forsiktig med maten. Du har litt lett for å legge på deg, stemmer det? Stemmer det, spør jeg? Ja, ja, men kan du se det i kula? Nei, ikke akkurat i denne kula. Jeg ser det mest i kula di. Ja. Og så sier jeg at du har et større pengebeløp her. Pengebeløp? Ja. Ja, men det var jo artig. Det var hyggelig. Det er aldri hyggelig med restskatt. Nei, men Olof, det her begynte å bli mesterlaget. Du har ikke noe trivelig å komme med. Da må jeg snu kula. Ja. Ja. Se der, ja. Kjærligheten blomstrer som aldri før, sier jeg. Ser du det? Dekken, du har det godt la med den unge mørke kona di, sier jeg her. Nei, men det kan ikke stemme. Stemmer ikke det? Nei, ikke jo mørk og ikke jo ung lenger, heller. Ja, det blander ikke jeg meg borti. Jeg sier nå bare hva jeg ser i kula. Ja. Og så skal du til syden, ser jeg. Ja vel. Du skal reise i lag med den unge lyse tanta di. Ja.
Oluf, ja. Jeg har ikke noen ung tante med langt lyst hår. Ikke det heller? Nei. Da har du et jævlig problem. Jeg vil ikke bli blandet opp i noe. Nei. Jeg bare sier det jeg ser her. Ja. Ja, men jeg ser at det går fint med alle de fem ungene mine. Fem unger? Jeg har jo bare to, Oluf, og det vet jo du. Jeg har bare to. Ja, offisielt, ja, men det her er jo privat. Jeg går jo ikke bare sånn på bygda. Nei. Jeg har taushetsplikt. Du har det, ja. Men hvis du betaler meg noen kroner ekstra, så kan jeg godt fjerne en 2-3 unger. Selv om det er noe sent. Ja. Noe mer du vil vite? Ja, i grunnen, det er en ting jeg kom spesielt for. Jaha. Jeg er jo en livsglad kar i mine beste år. Ser du hvordan det ligger an på det området? Nei, men tegnene i kula, si de noe om for å beholde evnen til å... Ja, du skjønner. Nei, hva evnen til? Evnen til å bevare livsappetitten. Er det potensen du har? Ja. Ja, så kom frem med det da. Det er jo så lite å skjule det. Kom frem med det, så skal jeg ta en titt på kula. Natur skal droppe den turen til syden. Nei, det kan jo ikke. Jeg har jo spart masse penger. Ja, det er mulig at du har klart å reise kapital, men det er det eneste du klarer å reise. Så for ikke å skuffe tampa di, så skal du bare droppe turen. Nei, jo. Altså, med all respekt for det du kan og dine evner. Jeg er nødt til å få stilt et annet horoskop før jeg dropper turen. Sier du det? Ja. Da anbefaler Emma. Emma? Ja, Emma. Er hun også med i bedriften? Nei, hun har startet sitt eget horoskopfirma. Og det? Hun har kalt det for Gruggen AS. Gruggen? Gruggen AS, for hun spår bare i kaffegrugg. Jaha. Ja. Men kan hun stole på Emma da? Hun kan jo stole på. Ja. Hun kommer til å bekrefte det hun har sagt. Nei. Ja, for hun er sannspådd. Hun satt og spådde meg i går og kjekk i kaffegruggen, så sa hun. Og du sa, i morgen så får du besøk av en desperat gammel utbrent rundbrenner. På jakt etter et mirakel. Og her står du, Skoglund. Karlsen, kan du høre meg? Ja. Skal jeg ta en titt på livsappetitten din også? Nei, jeg tror ikke det, du. Kan du si at? Nei, jeg vil ikke det. Du vil ikke det, nei. Å, nei. Det er vel små sjanser for at den peker opp imot stjernene.